og velkommen til en ny video her på min kanal. Altså, jeg har fått så mange spørsmål om jeg kan vise dere hvordan jeg lager min høye hestehale-look, sånn som det her. Så jeg tenkte bare lage en video og vise dere, rett og slett. For jeg får så mange spørsmål hele veien på Instagram, og da tenkte jeg i stedet for å legge det på Instagram, så er det mye bedre å ha en how to do video. Så kan dere se liksom alle stegene jeg gjør. Og som jeg bare sier, det er veldig enkelt, men det er noen små triks jeg har oppe i ærmet som gjør det, ja men, ganske sånn flawless. Om du spør meg. Da tenker jeg bare om å hoppe rett i videoen. Ok, så da har vi håret løst. Skal vise dere hva dere trenger. Altså, det her er veldig, veldig enkelt, by the way. Jeg må bare si det. Men veldig mange av dere har jo spurt, så da tenker jeg, da viser jeg dere. Dere trenger en hårspray. Dette er min favoritt. Den sitter seriøst som et skudd. Håret sitter på plass. Den er også lett å børste ut, fordi jeg vasker ikke håret hver dag. Sånn at når jeg har hatt håret opp sånn, så er det liksom digg å kunne bare børste ut hårsprayen. Så det ikke blir liksom sånn sticky. Så denne her anbefaler jeg veldig. Den, altså, du kan kjøpe den på dagligvarebutikker. Jeg kjøper min på Coop Extra. Du trenger en hårbørste. Du trenger en liten hårbørste. Og så trenger du, ikke le nå, men du trenger en tannbørste. Ikke en du bruker på tennene dine, men en som du bruker, skal bruke til håret. Jeg har en egen som er til min high ponytail. Og så trenger du to deilige strikker som holder godt, og så en sånn her svart scrunchie. Jeg liker å ha en sånn i tøy. Min er fra H&M, de kommer i sånn to pakk. Så det man gjør, først så børster du gjennom håret ditt. Børst godt gjennom alt, sånn at det er null floker. Så tar jeg hodet opp ned. Samle alt håret, og så liksom plasserer du den typ der du vil ha den, ikke sant? Jeg liker å ha den veldig høyt opp, så jeg begynner liksom å samle ganske høyt. Men mens du holder håret opp ned, så tar du den store hårbørsten, børster godt gjennom, sånn at alt blir samlet helt sånn smooth. Så gjør jeg det samme på sidene. Jo mer du gjør det her, jo nøyere du gjør det her, jo mer smooth kommer hestehalen din til å bli. Så dette anbefaler jeg deg å gjøre veldig, veldig nøye. Så går jeg inn med den mindre børsten. Gjør akkurat det samme da også. Denne her får du bare liksom enda mer smooth. Altså helt ærlig så føler jeg dette er liksom armtrening. Det er ganske tungt. Ellers er det bare jeg som er svak med det. Jeg har jo ganske mye babyhår også, ikke sant? Så dette er veldig viktig for meg å gjøre veldig, veldig nøye. Jeg bruker veldig lang tid på akkurat denne her delen. Når jeg da er fornøyd med det jeg har gjort, så tar jeg bare børste litt gjennom halen sånn, mens jeg fortsatt holder fast, sånn at ingenting av det jeg akkurat har gjort blir ødelagt. To strikker. Pass på at de her liksom virkelig er stramme. At de liksom kan gå et par ganger rundt her, sånn at det blir holdt på plass. For har du en slapp strikk, så blir det vanskelig. Så er den på plass der. Som dere ser så har jeg den ganske høyt oppe. Men jeg liker jo det, for jeg liker liksom at man ser toppen her. Men det er veldig smak og behag. Det er alltid hvor du vil ha den. Først gjennom den her. Nå bare forteller jeg virkelig bare liksom steg for steg. Bare sånn at du skal se akkurat hvordan jeg gjør det. Og så har jeg da mitt lille triks. Fordi jeg liker jo at den stikker veldig ut sånn at det liksom blir volym her. Sånn at det ser ut som det er mer hår. Der kommer scrunchien inn, folkens. Så tar du den bare. Og denne her kommer da til å gi deg mer volym her på toppen. You see? Jeg vet ikke om dere ser så stor forskjell, men det her gjør liksom ganske mye for meg da. Og så hårspray. Hårspray er bestevennen din når du har en sånn her hårfrisyre. Da starter jeg med bak. Jeg sprayer ganske mye. Gå inn med den lille hårbørsten. Børste oppover. Spray mer. Børste oppover, og så gjør jeg det samme her, i forsiden. Børste og spraye. Som sagt, hårsprayen er din beste venn. Jeg føler som om jeg nesten får et litt sånn ansiktsløft, eller nesten litt sånn fox eye, av å ha den her stramme hestehalen. For det blir liksom, altså trynet ditt blir virkelig dratt. Altså det her som jeg husker å gjøre når jeg typ blir 40-50. Og jeg virkelig husker å gå sånn her hver dag. By the way, folkens, jeg glemte å vise dere en ting som man også trenger. Og det er en øyenskygge som matcher din hårbånd. Hos meg er det åpenbart svart. Så det jeg da kommer til å gjøre er å bruke en børste. Dabbe oppi den fargen som passer min hårbånd. Og så bare fyller jeg inn her fremme i hårlinjen. Det vil du da gjøre at det ser liksom ut som det er mer hår, pluss at det blir mer snatched.
så fortsetter du bare å gjøre det rundt hele hårlinjen. Jeg synes selv at denne her, det lille trikset her, utgjør ganske mye. For det ser liksom, ja, men mer liksom fyldig ut da. Og jeg er jo veldig sånn perfeksjonist når det kommer til hår og sminke, så jeg liker jo bare at det virkelig ser helt perfekt ut. Samme på andre siden, sånn som dere ser her da, så har jeg veldig mye små babyhår, ikke sant? Sånn at de er veldig korte. Så her ser det nesten ikke ut som jeg har så mye hår egentlig. Så derfor går vi inn her, fyller godt inn. Dette utgjør seriøst en så stor forskjell. Så når jeg fant ut det her, så ble jeg seriøst så lykkelig. Det er ikke sikkert du har tenkt på det her engang, men bare et lite triks. Når det er gjort, så kommer man til tannbørsten, folkens. Igjen, her kommer vi inn til mine små babyhår som irriterer livet av meg. Det man da gjør, sprayer tannbørsten. Og så går du inn og børster bort her fremme i front. Da blender jeg også inn skyggen, i tillegg til at jeg får bort babyhårene helt. Altså, det her er så genialt. Altså hver gang jeg typ tar frem en hårbørste fremfor noen som ikke har sett meg gjøre den hårforsyren før, så blir det sånn, hva er det du skal gjøre? Skal du liksom ha tannbørsten din i håret ditt? Men det er jo åpenbart ikke samme tannbørste som jeg bruker i munnen din, folkens. Og der! Da er jeg happy! Siste steppe da. Børst gjennom en siste gang. And you're good to go. Det man nå kan gjøre liksom med denne her basen er at du kan flette denne her, så det blir liksom en lang, høy flette som også kan være veldig fint. Du kan også ta og surre liksom rundt sånn her. Til slutt så blir det da en liten dot. Så det her er på en måte basen for ganske mange forskjellige hårfrisyrer som blir veldig snatched når du gjør denne basen her. Og sånn, folkens, det var min lille snatched ponytail ferdig. Det er sånn her jeg gjør min høye hestehale, som dere ofte ser på min Instagram, sånn som dere ser her og her. Altså, jeg har jo denne hårforstyrren ganske ofte, faktisk. Bare en liten sånn disclaimer, altså man kan typ få litt vondt i hodet, for det er veldig stramt. Så hvis jeg liksom skal gjøre noe en hel dag, så pleier jeg å revurdere om jeg gidder. Men om jeg liksom skal ha det bare en kveld, eller whatever, noen timer, så går det veldig fint. Men det kommer også an på hvor stramt du gjør det. Så her er i hvert fall min hestehale. Dere har etterspurt, så jeg tenkte bare å gjøre en video. Men som dere så er det veldig enkelt, altså. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste. Mwah!